forbi på Grattan skole, altså en fantastisk skole med en fantastisk rektor. Og her går det 530 elever. Jeg skjønner ikke lurfossen, de hadde gått heim I Norge. Men I hvert fall, nå vi her. Skal ha styrmøte og se oss litt rundt omkring. Se på disse sjekkuniformene, pene menneskene, som veldig glad for å få denne muligheten her. Fordi at de har gode lærere og får fantastisk fine karakterer som gjør at de kan gå videre på universitetet og få de yrkene de faktisk ønsker å få. Så takk, tusen takk til dere som støtter oss. Se, her sitter de altså og gjør lekser, alle sammen. De kjempeflinke og kjempededikerte. Så jeg veldig stolt av dem. Og de får jo en vanvittig mulighet som de ikke ville fått hvis de gikk på en vanlig lokal skole. Så takket være at du faktisk har bidratt til skoleutstyr, så har de nå laptopper, de har alle muligheter til å kunne få gode karakterer og komme seg til en videre utdannelse, og de jobber hardt. Så jeg kjempestolt. Tusen takk igjen, jeg kan ikke takke nok.